Nede i tvistbakken. Ja, der ser du håndtegget kommer opp. Og vi skal da prøve å få folk til å ta tvist, men vi får en hånd i stedet for. Det høres litt merkelig ut, men det skal bli gøy. Vi har reklame for Skiforeningen med gøy gensere og Skiforeningen. Så inni her, inni boksen vår, så sitter Edvard, som skal stikke hånden over. Nå sitter jeg endelig, skal nå komme et offer.